for 4000 somme netter siden. Og jeg har lagt meg, men et klokkespill slår plutselig alarm i hodet uten et gutteværelse vindu klirrer til. Der står en sommernatt i glass og ramme som før, og ingen tid er gått imens en rute klir. Det må være Jens. Det må være Jens. Oi. Det kunne likne deg